Klokken 12. Ja, velkommen til værbloggen for Stavanger, San Miguel og Merida. Og vi starter i Merida. Som dere tydelig ser, så har det ikke vært noe nattefrost her. Det har faktisk vært ganske varmt. Sånn i forhold til årstiden. Men det betyr også at det er skyet. Og ja, det har vært noen få regnbyger, men egentlig veldig lite. I dag venter ikke vi noe særlig med regn, men i morgen så skal det komme en regnbyge. I morgen skal det faktisk regne veldig mye i store deler av Spania, men relativt lite her. Ja, det var ikke det eneste menneske å se i trimparken. Kanskje de synes det er for grått og trist vær. Men det er som sagt ikke noe særlig kaldt, altså. Det er heller ikke noe særlig varmt. Det blir vel en 15 grader på det beste i dag. Og det er jo ikke noe varmt da, men det har jo vært kaldere de siste dagene. Og så ser dere at det har regnet, for det er fremdeles ganske mye vatten i Rio Albarrecas. Men det er jo på vei ned da, så i løpet av et par dager så går det noe tur på botten av elven igjen. Og det er andre som er ute og går tur en tidlig morgen. Jeg var vist veldig fascinert av akvadukten. Jeg måtte stå og vente på at de skulle gå videre, så jeg kunne få tatt dette bildet. Men det er jo et fascinerende byggverk da. Til og med for oss så har jeg sett det hver dag nå, de 12 siste årene, så er akvadukten fremdeles fascinerende. Men været, det er en annen sak. Det er nok bedre vær i San Miguel Salinas, tror jeg. Jeg tror ikke det er så mye skyer, og det er sikkert minst 5-6 grader varmere der. Det får vi jo øyeblikk se. Her i Merida er det i hvert fall vindstille, fullstendig vindstille. Men i San Miguel, der er det vel et uttrykk for vind, er det ikke det, Ove? God morgen. Dette er San Miguel, været. I dag skal det bli så ca. 22 grader, godt og varmt. Det blir sånn halvskyet, men skal være vind opp mot 9 meter i sekunder. Og det blir litt mørkt, ja. Det begynner å bli litt. Der er litt vind her nede på vinden. Jeg tror det er mye mer vind her enn hos deg. Men denne lørdagen her skal vi nok overleve, for det er en riktig god dag, alle sammen. Ja, det er tydelig at det er meldt vind i San Miguel de Salinas. Vi hørte det på lyden nå. Takk for fine bilder, men lyden den var faktisk litt vanskelig å høre dessverre. Nå kommer vi i Stavanger, og så får dere vite litt om brøyting, og så kommer det en videoblogg helt til slutt. Åh, hufta. Da kom snø i Stavanger. Og brøyting. Det er det dårlig med. I Stavanger må du betale piggdekkavgift, som er ganske høy, så de fleste har ikke råd å kjøre med piggdekk. Og så brøyter ikke kommunen veiene, så det er jo praktisk talt umulig å komme seg fram. Jeg har tenkt å snakke litt om det i kaffebloggen, men i dag blir det ikke tid til kaffeblogg, så det får bli i morgen. Men straks etter dette langtidsvarslet og temperaturoversikten over Norden, så skal dere høre hva Ole mener om det hele. Det er et innslag som kommer i kaffebloggen i morgen, det tenker jeg. Og etter det så kommer det en videoblogg fra i dag. Så dere får ha en riktig, riktig god lørdag alle sammen. Statfjordingen starter her, som du ser på skiltet, går ned over her. Først går vi ned til Statfjordingen. Her er Statfjordveien. Her har vi traktorspor. Vi går ned over mot
Statfjord-svingene, og vi skal bort etterpå, men nå skal vi bare ta denne ringen her. Denne gaten har to bekker. Det er livsfarlig hvis det er unger ute. En turgåer, ambulanseutrykning, det kan hende plutselig en bil i en stue. Her er ene bekken. Her har det ikke vært. Her var det ikke sist hell. Her måtte jeg ringe purra på, da var det klunkis. Her går da inn mot mitt hjem. Så da går vi en ring, så går bekken ned, og så går flaten ned, og så går den opp her. Her har det ikke vært. Det tok det jo halvannen uke sist, til vi kom, og da kom vektleder selv ut og sa at dette må først prioriteres, det er en farlig gata å ferdes i når det er slike forhold. Men nå er vi i Statfjordveien, men det er da i Statfjordsvingen. Dokumentasjon. Her har det vært å selge, ser du. De har vært å selge i Statfjordveien. Og tune. Hva spennende. Isen. For så vidt. Kan det være farlig til råd, men innover det er meg ofte. Ja, hola amigos, så riktig god lørdag. Ja, som dere ser, ikke været er det aller beste her. Men det har blitt mildt, og så regner det ikke. Så det betyr at det var mulig å gå til byen i går. For første gang på lenge, så jeg lagt en videoblogg, jeg. Som du sikkert vet, så hater jeg is og snø og kulde. Og jeg synes jo at det er merkelig med folk som søker sånt da. Rett og slett lager det selv. Men de har satt opp en plastikkhall og faktisk lagt skjøyteis i Merida med 17 grader på utsiden. Det bruker vanvittig mye strøm og lager mye støy. Jeg forstår ikke vitsen. De får jo aldri trent seg opp til å bli noe flinke. Jeg synes det å gå på skjøytere var vanvittig vondt. Det fikk seg vondt i beinene, så jeg kunne ikke fordra det å gå på skjøyter. Jeg tror ikke det blir noe stor suksess i Merida heller. Ja, her ligger Lusitania-broen og speiler seg i en ikke helt blikkstille Guadiana. Ja, noen lyser er godt. Det kunne jo vært skiftet nå til jul, kanskje. Men på Romerbroen der var det jo rett og slett tragisk å se. Der var noen få lys igjen. De aller fleste lyskasterne er slukte eller står og blinker, sånn som du ser på bildet. Det er nesten ikke lys igjen på Romerbroen. Rett ned forbi plassene, der kommer i hvert fall lysene. Dere ser jo Romulus og Remulus, statuen. Og Feliz Navidad står der her, og det står der mange plasser. Og det er klart det bruker en del strøm dette her, så jeg er ikke så helt overbevist om at det er lurt av Merida. Så jeg er så fattig å bruke så mye strøm. Her er plassene. Come on.
I forhold til tidligere år var det jo relativt lite folk ute på plassen, og det jo en glede da, at dette her prosjektet mislykkes. Jeg håper alle de fire nye kioskene der går konkurs. Det var veldig kjekt å se at det ikke var nesten et eneste menneske på Burger King. Folk har tydeligvis funnet ut at det noen ting som bedre enn disse amerikanske burgergreiene. God jul, står jeg her. Vi avslutter jo dagen på Gino, på karaoken hans. Det får dere ikke se noe av nå. Vi får rett og slett bare gi freden en sjanse. Kaffebloggen, en alternativ blogg om kristendom, politikk og annen overtro. Kaffebloggen hver dag på YouTube, klokken 12. If you don't have any art, you're pretty much lost.